Er det bodybuilder, kanskje? Hva sa du? Er det bodybuilder? Nei, du. Du trener styrketrening? Du trener litt grann. Hva sa du? Du trener litt styrketrening. Ja, litt grann. Er det bokser også? Bokser du? Nei, nei. Det passer det fint som på å se når du såg den her. Skal bokse eller sove? Ja, både bokse. Du kan være bokser, du vet du. Ja, så det ser man kan sove den her. Det ikke skjer noe annet. Ja, det har du gjort før, forstår jeg. Ja, ja. Ja. Hvor lenge har du jobbet med sånt? Ikke det? Ja. Ja, det er vel 3 år snart. Ja, ok. Ja, det er en fin jobb. Det er en fin jobb, så. Ja. Det blir bra. Det måtte være noe også, ja. Det måtte være noe også, selvfølgelig. Det er ikke noe. Noe, ja. Ja, det måtte være noe. Hvor er det for dem, da? Var det ikke bedre du er en annen vei, da? Det går da bra. Ja, du er smidig, vet du. Sånn var du ferdig, ja. Mm? Da er du ferdig. Ja, ferdig, ja. Takk.